Okej, oppgaven. Jeg vil, når dere har sett på alle videoene, jeg vil at dere skal gå på Logic, Command-D, Duplicate. Vi lager flere spor. Jeg vil at dere skal bruke forskjellige sinter. En av de skal være ESP. Og jeg vil at dere skal bruke 3 til ESP. Ja. Og med de skal dere lage en kick, en hi-hat og en snare. Så husk, det er bare med noise, ikke sant? Og så må dere justere cutoff frequency, resonance, attack, decay, sustain, release, litt overdrive. Så hører dere veldig godt. Da finner dere... Lek også med intensity på ADSR. Ups. Hvilken har jeg åpnet nå? Ja. For å finne en god snare. Så kick, snare, hi-hat. Og så vil jeg at dere skal bruke i hvert fall 3 andre synter. Det kan være bare IS2, det kan være ISM, ISE. Lek med de litt grann. Og lag 3 forskjellige patches, lyder. Ikke sant? Husk å lage prosjektet, så vi kan gå og save as. Dere må lagre musikk, men jeg skal lagre skrivebordet. Og så sier jeg synth oppgave 1, og så Juan Arango. Kan være. Så lagrer jeg den. Og så jeg kan enten lage en sang eller bare patches sånn at jeg kan høre det. Når dere har laget alle synthene, så lagrer dere deres session. Og så det dere skal levere til meg er ikke hele synth-oppgaven. Ikke levere hele mappa. Dere trenger bare levere dette her. Det er ingen sampler, det er ingen audio. Min Logic kan åpne dette her uten problem. Så den her prosjektfil, det er det dere skal laste opp på fronten. Ok? Igjen beklager, lykke til. Og så, dette skal leveres inn i dag innom klokka 4, og det har karakter. Og jeg vil bare høre og se at dere har lekt med synter, har dere brukt tiden. Og ja, lykke til. Send sms hvis dere har spørsmål. Ha det.